Vi skal nå se hvordan vi kan forkorte rasjonale uttrykk. Det vil si hvordan vi kan skrive en brøk på en enklere måte, eller forenkle brøkuttrykket. Rasjonalt uttrykk, det er et uttrykk med brøk. Når vi forkorter brøket, så er det to regler som gjelder. For det første så må vi faktorisere telleren og nevneren hver for seg. Og når vi har gjort det, når telleren og nevneren er ferdig faktorisert, det vil si at det bare er ett ledd i telleren og ett i nevneren, så forkorte. Alltid den rekkefølgen. Vi må alltid faktorisere først, og så forkorte. I det eksempelet her så er nevneren, den er ferdig faktorisert, den er bare ett ledd der, som er 6. I telleren er det 2 ledd, og vi ser at det er en felles faktor i begge de 2 leddene. Her står det 2x, og her står det 4. Og 4 det er det samme som 2 ganger 2. Så fra denne kan vi flytte 2 utenfor en parentes. Og inni parentesen står det igjen x pluss 2. Nå er telleren ferdig faktorisert, fordi at i telleren er det bare ett ledd. Og da kan vi forkorte. Da kan vi se, er det noen faktorer som går igjen i telleren og nevneren? Ja, i dette tilfellet så ser vi at 2 står alene her, og her står det 6. 6 er jo 3 ganger 2 det. Så vi kan forkorte vekk 2. Så står igjen 3 i nevneren, og forkorter vi vekk 2, så får vi 1 igjen der. Og det betyr at dette uttrykket kan vi skrive som x pluss 2 3-deler. Ferdig faktorisert. Det uttrykket her er akkurat den samme brøken som her, bare nå er den skrevet så enkelt som mulig. Det samme prinsippet skal vi bruke på litt mer avanserte uttrykk. Sånn som her. Her er vi et andregradsuttrykk. 2x pluss 2 delt på x i andre pluss 2x pluss 1. Og hvis vi skal forkorte den brøken, så må vi først faktorisere telleren og nevneren hver for seg. Og så kan vi forkorte hvis det er noen felles faktorer. Telleren i dette tilfellet, den ser vi ganske kjapt at den kan vi faktorisere som 2 ganger x pluss 1. Fordi at 2 er felles faktor i begge de 2 leddene. Nevneren derimot, den kan vi ikke faktorisere sånn uten videre. Vi kan bruke fullstendig kvadrat og sånt, men vi må uansett gjøre en mellomregning. Vi skal ikke bruke fullstendig kvadrat. Vi skal løse andregradsligninger. X i andre pluss 2x pluss 1 er lik 0. Så skal vi bruke nullpunktene til denne her til å løse, til å faktorisere uttrykket med. Fra denne ser vi at x-en den må være lik minus b, som er minus 2, pluss minus kvadratrote av 2 i andre, minus 4 ganger 1 ganger c-en som 1, og del på 2 ganger 1. Her står det minus 2 pluss minus. Inni kvadratrotet her så er det 4 minus 4, det er jo 0. Kvadratrotet av 0 er jo 0. Den ligningen har bare en løsning. Del på 2. Som betyr at x-en er lik minus 2 delt på 2, som er minus 1. Det betyr at nevneren vår kan vi faktorisere som x pluss 1 i andre. Siden den hadde bare en løsning, så er det samme faktoren 2 ganger. Ok, men nå er brøken vår ferdig faktorisert. Det er ett ledd i nevneren og ett i telleren. Og da kan vi se, er det noen felles faktorer i telleren og nevneren? Men den parentesen er jo helt lik i telleren som i nevneren. I nevneren er det 2 av de. Nå kan vi forkorte vekk den ene. Ta vekk den, og vekk med den. Og det står igjen 2 delt på x pluss 1. Det uttrykket her er akkurat samme brøken som denne her. Bare dette uttrykket er mye enklere skrevet enn det andre. Så vi faktoriserer først, og så forkorter vi. Vi kan bruke dette på andre typer uttrykk også. For eksempel summering av brøket. Her har vi 3 brøker med 3 rasjonale uttrykk som vi skal summere. Og når vi summerer brøken, så er første bud alltid å finne fellesnevneren. Fellesnevneren mellom flere brøker, den inneholder faktorer, alle faktorer fra alle nevneren.
Her ser vi at alle faktorene som inngår i alle nevnerne, det er for det første x-en, den går inn i den faktoren, og her er jo nevneren ferdig faktorisert, x ganger parentesen. Den andre faktoren, det må være x pluss 1. Der har vi den faktoren i den nevneren, og den faktoren er igjen her. Så fellesnevneren blir x ganger x pluss 1. For å summere eller trekke sammen brøkene, så må vi utvide de sånn at vi får fellesnevner. Da utvider vi den første her med x pluss 1. Når vi utvider en brøk, så ganger vi med det samme tallet i telleren og i nevneren. En brøk som, det skal ikke stå pluss der, er lik, det skal stå pluss. 3 ganger x, delt på x pluss 1 ganger x. Pluss, den her var alt på fellesnevneren. X ganger x pluss 1. Dette kan vi skrive renere. Og nå kan vi, om vi vil, sette det på felles brøkstrekk. Det er det som er målet. For nevneren er helt like i alle tre brøkene. X ganger x pluss 1. Det står igjen 2 ganger x pluss 1 på den første, pluss 3x pluss 3 er lik 2x pluss 2 pluss 3x pluss 3 delt på x ganger x pluss 1. Og det kan vi trekke sammen. 2x pluss 3x, det er jo 5x. Og pluss 5 står det. X ganger x pluss 1. Vi nærmer oss noe. Nå har vi sånt uttrykk som ligner på det vi hadde i stad. I telleren så er det 2 ledd. Det vil si at vi kan ikke forkorte noe ennå. Vi må faktorisere først. Men i dette tilfellet ser vi at det er en felles faktor i begge de 2 leddene. Og det er 5, så den kan vi flytte utenfor en parentes. Så igjen x pluss 1. Og i nevneren står det x delt på x pluss 1. Denne brøken er ferdig faktorisert. Og nå kan vi se, er det noen felles faktorer i telleren og nevneren? Ja, da ser vi at faktoren, den parentesen, x pluss 1, er den samme i begge to. Og vi forkorter den vekk. Og så er den 5 delt på x, som er svaret vårt.